Komin etter tog at ikke så vittløyande og farligt som en hampeligur godløysingur. Ein som du vorst ikke tryggvande, men som spelar kyrkjefolk, men som en herdaver darwinist, og som hever avvirskande ånder, kanskje enta en lærare, snakkar om millioner av åren, og ger darwinismena troliga. Men han kommer med til kristendommen, altså til vårt, sier han ikke med til nøkron, men til vårt hver med han stendur. Og som han sier, så hampeligur. Til synlatande bøgnfruer, men ikke et godsbaden. Hvor han skjer godsbaden? Til han tror ikke Bibelen. Og han ikke frelstur av vorstu. Han fegnast ikke iver evangelien. Han øyr ikke vittnesbord om Jesus, ja, men så han ikke frelstur. Men så halt alt så nekv evnen til han så hampeligur. Og så avvirkar han öll, og sånn i hampelig høyt, til at halda til, kanskje Bibelen ikke sånn allikevel. Så er for Satan brukt en hampeligan. Hatt akkurat som, det stender i skriftene, Ølvor i Seiaklaven, Ølvor i Seiaklaven, du vorst hvor svalen hos mannen du vorst hvor han innast inne, og du kjenner det i andan, og tar du tåsa vi kommande, vi sluka personer, at du vorst hvor han du føler, du en and ikke fri, og han så hampelig, men til alt bare menneskensligt, til bare at du menneskenslige planen, nivån, ja, støyen. Men så snakka de, og du hører han snakka, ja, det var 40 millioner år, og ditten og datten, og snakkar om ditten og datten. Og så varst du, her avvirskar allan ungdommen i landen. Og vi honom. Og tar av lars seg være så hampeliger. Paulus tåsar også om tænarar satans. Svika fotler verskamenn, som leta seg ui tidjast være tænarar rattvusenar, men ikke det. Ikke det. Du måste alltid hugsa om hver det sånn her? Hvor det sånn her? Han av god, eller han ikke? Og du tekker neka inn, til det som mener vi, men hva du tekker inn, hva han avvidande fjölden vil avvirska etter, og hva de fylgjer, hva fylgjer. Sløyger ikke ambo i Guds hånd, sløyger altså ambo i Satans hånd. Folkaskolalærere, studenterskolalærere, bæg i havn og inne kampstal og alle stedene. Været det kom fyrir slukon. Været det kom fyrir slukon. Som så iva om trunna av Guds år. Hvis Bibelen ikke sånn, så kunne man bare skrotte høyla lorste. Så kunne alt bare være ateister. Men Bibelen sånn, og han blir ateister satans bøtt, og tar færre i høyta hola helvete, hans han blir høyt, eller ikke spett gjøyta. Han blir ateister. Hvordan vel tar så gjerra, hvordan bøgnfruer til synlatande bøgnfruer, og falkalier, øteliga falkalier. Men jeg lengst han sier at det avvis folk som dyrka sånne falkali høyt fram til flesto, og det kanskje nekka som i familiene, som i attene, det nekka som så ut deg, om det kommer fra kristendommen, eller det bare i familiene, det vet jeg ikke.
Men tun falkalighet og tun hampelighet og til at du omgående trakkar nekrarna tattnar til at du nesten ikke trakkar anna flogo. Hjelpet her ikke å døma deg, og det gjør det ikke til godsbaden. Ikke av deg sjálvun, ikke av din egen gauhøyd, gjør det til godsbaden. Ikke. Til hev du tidsi med Jesus Kristus som tunne personliga frelsere, hans fullgjørda verskja Golgata krosset. Det baut fyrir te, atlan som du erst. Det kjeiper te, og rønsa te, og gjer det til godsbad. Samvaskan røyn, og nekvast her som så iver hampelig, det det til det hever ikke røyna samvaskan. Og tog at det sutja til at det gagnar. Hvis det til så får jeg tokka og blir vel saddur i samfunnet, og fyrir myndarligt menneska. Men ein som skritjer bibeltrunna ut ur hverjen skolabatne. Og for ødlat ivast bibelna. Vi har snakka vi har stola menningarlærerne. Menningarlæren en satanslign. En satanslign. Og globus en satanslign. God du skapt gjørene. Vi er faktisk oi gjørene. Jøren en større flætur sirkul. Og vi har en kopel i vrakken. Kopel. Tøy sier King James Bibelen at vi er in the earth. Vi er ui jørne. Vi er ikke av en flikvande kulor som fyrir sendande til luftena og melor og alt det der. Iverhøver ikke. Iverhøver ikke. Norskjøtnan, Polaris, hun alltid i samme sted. Filmet du stjøtnen himmelen, kvöld, så sagt du til den øynaste stjøtnen som stilt til Polaris, alla hinner ferast og en ring om henne. Det er ikke en svingande, avreglelig sirkle, men en fullkommen sirkle. Allar eggløyngar, allar sækligar eggløyngar, viser til at jøren stationær. Hun still, hun fest. Det sier Guds ord, atter. Jøren kan ikke vikast. Hun fest, hun fast. Og det som vi leser om stjøtnene og mannen, det er at til dømes i Salme 19, det er at saulen hever en kringfer. Hun ferast. Og mannen. Og Josva skipa i av sinne saul og mannen standa still, og de stod still, og i et halvt døgn. Saulen og mannen ferast i vrokken. De inni ui kvalfesten, kvalvirsten, the firmament. Firmament, det er ikke det fast, det en fast kopel i vrokken. Antarktika ikke kontinent. Antarktika, du heldig det sikla så at du egentlig sikler du ut til endar gjæreren her. Her kommer du til en uisring, og til en uisring som rundt om alle hjørene. Tar av rønt bæg i halvtrusjonen, og østen i nødgjær tog jeg sikla rundt om til å kalle Antarktika. Det over 3000 kilometer, og det teker 3 til 4 år. Så Antarktika ikke lyd kontinent. Under hjørne, når det uisringen åttast av hjørne. Og tar jeg rundt av gynnsi inn og her, det som hendte til at det her vinter som så kraftig, og du først ikke være her, og det er noe som enda lest, men fyrir til 17 så kommer du til, at du først så langt fra solene. Her så kaldt, og uisringen hakkar bare, han hakkar. Ongene fløy i Antarktika, det blir stil. Det blir stil. Her han ikke flikk i Du har kommet ut av enda gjæreren her. Ut av enda gjæreren her. Gjøren her en brøyt og en langt. Det sier Guds ord. En brøyt og en langt. Og Jesaja 4 sier til at Gud sitter og han skår iver kringkul gjæreren her. The circle of the earth. Ja, hon rund, men hon ikke en baltur. Hon ikke en baltur. Kalla mig idiot, eller spetjuda. Gjøren rund, men hon fløt. Og hva så, kan man så dette av? Nei, man kan ikke dette av. Gång ut til ut for lengt ut av uisen,
så kommer du til her du får ikke være her. Tog at det er ned til nullpunktet, fristepunktet, minus 273 slik at det er. Men så kommer du til en mur, og det blir gang opp etter, og tann det kvalvet det for bare i rom, hinnemella. Det er hva det gjør. Det er hva det gjør. Jeg er altså en flat earther, og jeg er ikke idiot. Jeg er en taginjo-student. Jeg er studenter, ja. Jeg har lært alt det her, se alt det her, og jeg har avskrivet det alt sammen fra alle sett som satans lik. Utan det som kan endurtekast, det som kan stedfestast at det er så. Du vet, 2 + 2 er 4, så det er det her. Men alt det her tar drøm om universet, alt det er alt drømmer. Det er ikke vissent. Det er det som Bibelen kallar science falsely so called. Vitenskapur falsliga så kallar. Han var kallar vitenskap, men det er det slett ikke. Det er slett ikke vært på mannen. Det er så lengt, vært forbrent der så vært på Mars, da ferder han kan du. At det er alt sammen, alt satanisk liggen. Og det er at det er sendt en bil ut rundt at det er svans. Han er smelta. Her skal det være 2500 grader her som bilen er. At det er halvt at det kan være torra spott og til tryggva dem. Latje skulle være smeltet av, alt plastik skulle være, han skulle være kålaver oppe som bilen. Men det er han ikke. At det filmet i Hollywood, lykka som manaferien var, made in Hollywood. Det var en balkor som sang i 2000 at space may be the final frontier, but it's made in a Hollywood basement. Space may be the final frontier, but it's made in a Hollywood basement. Og det er det. Det er sangbalkar som tikkundamar. Sinja det enda, og det hører det seg ikke. Men alle som er insiders, alle som er limer i elitene, tar der kommer så høyt opp, og jeg ser Valdapyramidene, 2-3 sti, så varsk at nå er det kommet så langt inn, at nå tål det å få høre sannløkene. Alt det her, hvordan gjør det, hvordan alt hong sammen til alt ligger. Vi ser, vi var sprøtt likt om alle hjørne, for at halda teg bort, for at vi kunne sitte av dem, og genge av dem. Men nu skal du få vite sannløyken til han, er hjørne fløt. Men det er vi som har bøyblene. Ja, hjørne fløt. Det stender ikke jobb at ta god gjør det hjørne, at hon er som et innsikle. Et innsikle, og endaner vender opp. Hvis du sier et innsikle, så har det sort rett voks, tar brenna det og kører sin nye her, og så har det med en ring, en runda ring, som han truster av, og så tenker han ja. Og så her er, midt inn i uitoi, er det akkurat logo, du vet, akkurat høyder, men rundt han her venter det opp, alt avlåp av sånn her reia voksen, ta trustes ut, og ta venst opp, så sånn her. Det er akkurat så løs gjør det ned. God sier dere satt i sin norre. Jeg trykker på Bibelene, om så at gjøren, om så at folk av gjørene spotter meg, og kaller meg bortan. Jeg trykker på Bibelene, jeg lykker av. Tog at jeg har møtt Jesus Kristi, han er ikke liknare. Det var han som skapte Adam og Evo og i begynnelsen. Jesus Kristus, han er god. Han er ikke feir, men han er soneren. Han er god kom til kjøttet. Det var god feir, god soneren og god halvdje anden som skapte alt, jeg bryr vi. Han er god. Han er den eneste sanne god. Okkar er god, Jehova god, er den eneste sanne god. Alle er det som kallar seg god, og godar, er djevlar. Alle disse 300 millioner godaner til indaren er djevlar. Alla er en djevel. Mohammed er en svigaprofet og satans. Mohammed er ikke god å gjøre. Ikke. Jeg sier det satt. Og Jesus kommer kjøtt atter. Du må gjøre det klare, du må ta med ut, du må være frelstur.
Amen. Hvor som ordla minne, bare fram og opp og opp.